blir pillere. Nei, det er meg. Nå, hva er det du sa? Det er ditt verste marit med. Nå, og hva skal du til mitt verste marit da? Så skal jeg trekke det. Nå, men det gidder jeg ikke, så forsvinn med din fin dør. Jeg kan få den døren. Forsvinn! Nei! Forsvinn! Ok. Kjæk, nå! Det var så lyd.